Høvding! Det er på tide å dra på jakt. Litt tidlig, er det ikke det, Doug? Stammen til Doug. Ja, ja, tight speed. Det er spiss på han. Rokka, steinalderen. Bytta underbuks i dag. Ja, bytta med tongo. Åh, samme det. Men en ny epoke er på vei. Hysj, alle sammen. Angrip! Glimrende. Steinalderen er over. Lenge leve bronsealderen. Fra Oscar vinner Nick Park. Skaperen av Wallace & Gromit. Hvor har du vært i steinalderen? Jeg må redde stammen. Arenaen er den veien. So throw your sticks and throw your stones, 'cause you ain't gonna break my bones. Kommer på kino. En huleboer. Bronsealderen. La stammen din være i fred. Hvordan våger du? Før han bort og drep ham. Sakte. Idioter. Mot steinalderen. Hvis vi vinner, får vi dalen vår tilbake. Og hvis vi ikke vinner? Må vi jobbe nede i gruvene resten av livet. Var en gruve? Du er ganske modig, hulebor. Og korka. Jeg skal hjelpe deg. Første mann. Knøffe, bli her. Jeg vil ikke tiltrekke meg oppmerksomhet. Kampen om sivilisasjonen starter 2018 etter Kristus.